Det er kanskje noe av det skummeleste som jeg har gjort. Men jeg er redd for å fortelle familien min. Jeg er redd at ingen vil ha noe å gjøre med meg. Det er vanskelig å prate om, fordi det er skam og redsel for ikke å bli trodd. Men det var vanskeligere for meg å fortelle det enn det var for andre å høre det. For meg så var det egentlig ingen som ble overrasket. Det var sånn, ja, så det er derfor hun gjør alle disse rare tingene. Jeg valgte å være ærlig med en jeg datet. Hun ble helt stum, og hun sa hun måtte tenke litt over det. Men etter det så fortsatte vi bare å treffes. Jeg bestemte meg faktisk for å si at jeg var bipolar på et jobbintervju. Angret meg selvfølgelig veldig etterpå. Var helt sikker på at jeg ikke kom til å få jobben, fordi jeg hadde sagt det. Så jeg ble veldig overrasket når de ringte og tilbød meg jobben, faktisk. Og jeg kjente at jeg ble så letta over å vite at jeg skulle få jobbe på et sted hvor jeg slapp å skjule noen ting. Det har vært veldig varierende tilbakemeldinger. Taushet, usynliggjøring, men også forstørrelse. Noen av vennene mine ble borte etter at jeg åpnet meg for dem, men mange kom også nærmere. Selv om det var tøft å fortelle, så var det også en enorm lettelse.